Så tok han det der. Å, så dere skal ikke se på det. Martin er så jævlig deilig. Og det blir like fint som både vannet. Han prøver. Han svarer visst. En cola. Det er helt enkelt å svare på da. Men nå når dere er klare til å forlate, så tror jeg i hvert fall jeg kan si at dere er i toppserien. Ja, det var fint. Jeg tror faktisk, eller jeg vet, dere er på sikker medaljeplass. I en bransje. Jeg kan jo i alle fall si at hos meg er dere på førsteplass, for dere er jo de eneste. Det kan bli vanskelig å slå dere. Jeg tror de skal jobbe sterkt, de som kommer etter, ja. Med målene så vil vi få takke dere for de fine årene vi har hatt i lag, og ønske dere lykke til senere i livet. Og håper at det går bra med dere alle sammen. Jeg håper når dere har tid at dere stikker innom og hilser på oss. Slår jeg en liten prat. Treffer vi dere i byen, så jeg håper dere har tid til å stoppe og prate litt med oss, at vi får høre hvordan det går med dere. Det vil vi bli veldig glad for. Skal ringe deg. 20-30-årsjubileum og sånn. Ja, da kommer vi. Er du glad? Ja, det spørs karakteren. Og da må du ikke filme karakteren.
Inga. Yes, Sindre! Ja, det passer bra akkurat nå. Bare filme sånn her. Ja, lål og spør. Skal jeg se på den der? Yay! Film det. Jeg filmer det. Jeg må ha kofta hennes, det er også jævlig kult. Hæ? Film Irene. Det er jævlig urettferdig. Au! Føler du noe nå? Jeg føler at jeg har i rosa i hånda. Føler du det? Du er sikker? Se hva du fikk i karakter. Ja. Det skal vi gjerne sånn. Bare like den. Jeg må etterskjønt. Se. Oi, dæven, det er bra. Oi, dæven, Helene. Blom. Hva som er her? Nei, blom på den. Den? Der, ja. Sånn, du har bra karakterer. Se nå, vent litt. Det funker. Yes. Jeg er stolt av som har gjort en god jobb. Jeg er flott på det, eller? Stor og svær og søt. Åh, det så bare inn på Knut. Wenche. Vi har gjort det, jeg synes det var bra. Ja, bare pornobilder. Nesten kommer avslutt på denne greien. Det går fort i hyggelig lag. Vi sønger den siste sangen. Etter det så vi få både klassebilde og vaksinsasjonskort og... Nå livner det i Lunda. Den kan med klasse på helvete. Denne sangen er kul. Denne sangen er jævlig kul. Du er kul. Ok. Sett det her. Skal vi synge? Hva skal vi være? Og før vi sangen, så er det siste, og det er så...